Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal jeg fortelle om en hendelse som skjedde akkurat nå mens jeg spilte Survival Games. Og som dere ser så, ja, jeg fikk en del kills, bla bla bla. Og så kom disse to folka. Jeg spilte sammen med Eliad, som der ble drept av disse to teamerne. Og Eliad hadde da et diamantsverd som jeg absolutt ville ha, så klart. Men det gikk jo da ikke siden de var helt etter meg. Så da bestemte jeg meg heller for å løpe fra dem, og jeg naila faktisk å fange han første i dette spinnvevet, men så kom jo han med diamantsverd. Så måtte jeg jo flykte fra han, og dere ser jeg ble ganske low, og så klarte jeg faktisk å støkke han også. Så kom jeg meg unna, og klarte å få han i TNT, så ser dere hvor gærent low han er der, jeg hittet han jo flere ganger. Hadde jeg ikke feilet på å hoppe på veggen der, så hadde jeg 100% sikkert klart å ta han. Og det samme her, hvis han ikke hadde brukt den forbanna fishing rodden sin der, så hadde jeg klart å ta han. Og da kom jo teammaten hans bak, så jeg måtte jo flykte vekk. Og det samme gjelder her, jeg hadde klart å ta han hvis han ikke hadde tent på meg der. Så bestemte han meg for å løpe igjen. Og da var jo de gutta her fortsatt etter meg da, så nå har de løpt etter meg i sånn 4 minutter, tror jeg. Ser dere her at jeg er nede på 0,5 hjerter, altså et halvt hjerte igjen. Og det er liksom litt fall damage, det så er jeg død. Minste damage, så er jeg død. Og du ser hvor nære jeg var å gå i veggen der. Helt vanvittig. Så klarte jeg faktisk å løpe bort hit og få tatt meg en bakpotet, slik at jeg kunne heale opp igjen. Da kom jo han teammaten rundt hjørnet, så jeg måtte løpe den veien her. Og da ble jeg slått opp i vannpitten, og der var jeg så sikker på å dø. Men så tok han meg med fishing rod i stedet, og fikk boosta meg ut av det vannhølet. Så jeg kom meg bort på flyplassen, og fikk heala meg opp halvveis, og den var jo fortsatt etter meg. Men så prøver jeg å ta han igjen. Det gikk skikkelig dritt, det var skikkelig flause. Så ble det brått refill etter enda flere minutter, men den fortsatte jo å targete meg. Så jeg løp rundt mappet, og her så vet du, så ble han boosta over meg og klarte nesten å ta meg, men det var tydeligvis ikke så sykt gode spillere. Så han klarte heldigvis ikke det, og så ble jeg skikkelig lav på mat, så jeg heala ikke. Rakk jeg å spise den kyllingen der, og så kom jeg meg ned på 0,5 hjerter igjen. Helt vanvittig. Det samme gjelder her, hadde jeg blitt tatt med fishing rod mens jeg var i lufta, så hadde jeg fått fall damage og døva. Spesielt her, bang, hadde jeg fått fall damage der, så hadde jeg vært så død. Og når jeg kommer bort til veggen her, vet du, så klarte jeg nesten å feile. Det var så close, en halv centimeter til siden av det. Og her så klarte jeg da å få sånn der boost under treet. Og kom meg vekk, han stopper jo der borte, så jeg fikk spist en potet, så jeg heala meg opp igjen. Og da bestemte han seg for å ta chesten i midten, siden det var refill da. Så fikk jeg tatt han her. Og da ble det jo da countdown til DM. Og han hadde 4 bottle of enchanting, og jeg hadde 2 iron inventory. Så jeg prøvde da å lage ironsverd, og jeg så at teamet var rundt hjørnet der. Jeg prøvde, så jeg var så stresset, jeg klarte ikke å få det med meg. Så prøvde jeg å ta han, og ja, jeg kunne kanskje klart det, jeg vet ikke. Så da visste jeg at jeg var død, rett og slett. Men det er da den sykeste historien jeg har vært med på om targeting. De holdt på i over 10 minutter. Så der ser du reaksjonen min i chatten. Rett og slett bare en sånn kort video om hvordan targeterne faktisk er, og hvor ille det kan bli. Så ha en fin dag videre, og kommenter gjerne hva du skal gjøre i dag, så skal jeg prøve å svare på alle kommentarer, så snakkes vi. Husk å trykke like og abonner. Ha det bra!